Dialog 43. I banken. Hør godt etter. God dag. God dag. Jeg skal ta ut 2000 kroner. La meg se Kontonummer 4, 13. Stemmer. Har du legitimasjon? Pass. Ja. Det går bra. Hvordan vil du ha pengene? Helst tusenlapper. Vær så god. Takk. Jeg vil også veksle noen reisesjekker. Kan jeg få se på dem? Vær så god. Vær så snill å skrive navnet ditt her. Skal beløpet settes inn på kontoen din? Nei. Jeg skal ha det ut i kontanter. Det er greit. Hvor mye skal ben ta ut? Han skal ta ta ut? ut Han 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 2000 kroner. Har har legitimasjon? Ja, han har pass. Ord? Og uttrykk lytt og gjenta. 2000 kroner. Ta ut 2000 kroner. Jeg skal ta ut 2000 kroner. God dag, jeg skal ta ut 2000 kroner. Stemmer. Pass. Helst tusenlapper. Reisesjekker. Veksle noen reisesjekker. Jeg vil også veksle noen reisesjekker. Takk, jeg vil også veksle noen reisesjekker. Vær så god. Kontanter. Jeg skal ha det ut i kontanter. Nei, jeg skal ha det ut i kontanter. Lytt til dialogen én gang til. God dag? God dag. Jeg skal ta ut 2000 kroner. La meg se Kontonummer 13. Stemmer. Har du legitimasjon? Pass. Ja. Det går bra. Hvordan vil du ha pengene? Helst tusenlapper. Vær så god. Takk. Jeg vil også veksle noen reisesjekker. Kan jeg få se på dem? Vær så god. Vær så snill å skrive navnet ditt her. Skal beløpet settes inn på kontoen din? Nei, jeg skal ha det ut i kontanter. Det er greit. Nå er du Ben og skal snakke med Anne. God dag. La meg se. Kontonummer 13. Har du legitimasjon? Ja, det går bra. Hvordan vil du ha pengene? Vær så god. Kan jeg få se på den? Vær så snill å skrive navnet ditt her. Skal beløpet settes inn på kontoen din? Det er greit. Ord og uttrykk, lytt og gjenta. Førerkort. Sertifikat. Bankkort. Hundrelapper. Tohundrelapper. Femhundrelapper. Og skrive under. Og signere. Og kvittere. Dialog 44. På postkontoret. Hør godt etter. Ja? Hva koster det å sende denne pakken til England? Det kommer an på vekta. Det koster 60 kroner. Jeg skal også ha fire frimerker. Det blir 16 kroner. Er det portoen for brev til utlandet? Nei, det er innenfor Norge. Men disse brevene skal til Belgia? Da blir det 25 kroner, og 85 kroner i alt. Vær så god. Hvor lang tid tar det? Før brevene er framme i Belgia? Cirka tre til fire dager. Det er viktig at de er der i morgen. Da må du benytte telefaks eller e-post. Hva koster det å sende en pakke til England? Det koster 60 kroner. Hvor mange frimerker skal Ben ha? Han skal ha fire frimerker. Ord og uttrykk lytt og gjenta. Til England Denne pakken til England. Å sende denne pakken til England. Hva koster det å sende denne pakken til England? Fire frimerker. Jeg skal også ha fire frimerker. Jeg skal også ha fire frimerker. Til utlandet Brev til utlandet Portoen for brev til utlandet. Er det portoen for brev til utlandet? Brevene skal til Belgia. Men disse brevene skal til Belgia. Tar det. Hvor lang tid tar det? Vær så god, hvor lang tid tar det? I morgen. Det er der i viktig at de er der i morgen. Det er viktig at de er der i morgen. Lytt til dialogen én gang til. Ja? Hva koster det å sende denne pakken til England? Det kommer an på vekta. Det koster 60 kroner. Jeg skal også ha fire frimerker. Det blir 16 kroner. Er det portoen for brev til utlandet? Nei, det er innenfor Norge. Men disse brevene skal til Belgia. Da blir det 25 kroner, og 85 kroner i alt. Vær så god. Hvor lang tid tar det? Før brevene er framme i Belgia? Cirka tre til fire dager. Det er viktig at de er der i morgen. Da må du benytte telefax eller e-post. Nå er du Ben og skal snakke med Anne. Ja. Det kommer an på vekta. Det koster 60 kroner. Det blir 16 kroner. Nei, det er innenfor Norge. Da blir det 25 kroner og 85 kroner i alt. Før brevene er framme i Belgia, ca. tre til fire dager, Da må du benytte telefaks eller e-post. Ord og uttrykk lytt og gjenta. Dessuten. I tillegg. Videre. Finland. Sverige, Danmark, Islam. Portugal, Sveits, Bulgaria, Italia. Dialog 45. Å få time hos legen. Hør godt etter. Kan jeg hjelpe deg? Jeg håper det. Kan jeg få time hos legen? Har du vært her før? Ja, da jeg hadde skadet foten. Er det noe alvorlig denne gangen? Det vet jeg ikke. Hva er det som er i veien? Jeg har så vondt i ryggen og i armen. Huff da! Og nå kan jeg nesten ikke bevege meg. Når er du født? 16.89.1982. La meg se. Kan du komme tilbake om to dager? Ja. Fint. Da får vi se hva vi kan gjøre. Hva er det som er i veien med Ben? Han har så vondt i ryggen og i armen. Når er han født? Han er født 16.80.1982. Ord og uttrykk, lytt og gjenta. Håper det. Jeg håper det. Hos legen. Få time hos legen. Kan jeg få time hos legen? Foten. Skadet foten. Da jeg hadde skadet foten. Ja, da jeg hadde skadet foten. Ikke. Det vet jeg ikke. I armen. I ryggen og i armen. Så vondt i ryggen og i armen. Jeg har så vondt i ryggen og i armen. Bevege meg, knapt bevege meg. Nå kan jeg knapt bevege meg. Og nå kan jeg knapt bevege meg. 1982. 16.89. 1982. Ja. Lytt til dialogen en gang til. dialogen gang Kan Kan jeg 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 hjelpe deg? Jeg håper det. det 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 få time hos legen? Har du vært her før? Ja, da jeg hadde skadet foten. Er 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 noe alvorlig denne gangen? Det vet jeg ikke. Hva er det som er i veien? Jeg har så vondt i ryggen og i armen. Huff da! Og nå kan jeg nesten ikke bevege meg. Når er du født? 16.8.1982 La meg se Kan du komme tilbake om to dager? Ja. Fint. Da får vi se hva vi kan gjøre. Nå er du Ben og skal snakke med Anne. Kan jeg hjelpe deg? Har du vært her før? Er det noe alvorlig denne gangen? Hva er det som er i veien? Huff da! Når er du født? La meg se. Kan du komme tilbake om to dager? Fint. Da får vi se hva vi kan gjøre. Ord og uttrykk, lytt og gjenta. Forstuet ankelen. Brukket fingeren. Skadet albuen. Halsbetennelse. Magen. Halsen. Kneet. Brystet. Foten. Skulderen. Låret.